30.000 D-mark koster Danko Nestorovic, men med gresk og serbokroatisk som språklig ballast kan hedemarken bli vanskelig å forstå. Hødd i høddvær fant imidlertid samspillet med en gang, her Tommy Sylte via keeper til corner. Usikkert i forsvar hos HamKam, og lett vei for Tommy Sylte nok en gang på venstre sida, litt for skrått. Mer Hødd som spilte teknisk fin fotball. Tommy Sylte og Geir Televik gjør forarbeidet. Ballen havner ute hos en umarkert Kenneth Giske. Og en utspilt Lars-Andre Guttulsrød kan konstatere 1-0 til Hødd. Tommy Sylte spilte stort for Hødd i dag. Her spiller han frem Stein Holsvik, men Guttulsrød redder liggende. Tynt på HamKams midtbane med både Vegard Skogheim og Torstein Helstad borte. Helstad spiller sammen med Steffen Iversen på juniorlandslaget, men Hødd var uinteressert i å flytte kampen av den grunn. Her et av HamKams få angrep. Nordli header, men burde latt en bedre plassert Nestorovic fått sjansen. HamKam startet andre omgang best, og etter 13 minutter så havner ballen ute hos Arild Rebne. Ser ledige folk inne i midten, og gjett hvem som setter panna til? Jo, Danko Nestorovic, som får en drømmestart på Briskebyen og besørger her 1-1. Uheldig Trond Gjelle også på headingen fra Nestor, som han nå heter. Og HamKam hadde fått blod på tann. Her Atle Maurud til Arild Rebne. Tilbake til Maurud, men like utenfor. Men Hødd gir seg ikke. Corner etter 23 minutter. Keeper retur og redding på strek av Hene Jensen. Men Stein Holsvik greier ikke å få ballen gjennom skogen av HamKam-bein. Så på overtid. Frispark ved Sven-Erik Sætre treffer hodet til umarkerte innbytter Jørn Holmen, som på nydelig vis besørger 2-1 til HamKam. To flotte mål med hodet til HamKam skaffer laget tre viktige poeng, og vi gir Nestorovic godkjent etter debuten på Briskebyen. HamKam Hødd 2. Bunnoppgjør på